innimellom så får man reise ut og se på ting. Det er ikke bare å sitte her på kontoret. Og selv så var jeg akkurat i England og kjørte rundt i en liten bil sammen med en engelsk professor og kikket på innskrifter da, i Nord-England. Det er så kult, fordi så reiser du rundt og sa, her er gammel kirke, ja, her er din innskrift. Og så over døra da, så står det en innskrift. Som, der du, altså, språket er gammel engelsk, og det var jo det de snakket i vikingtida i England. Og skrifttypen er bokstaver, men navnet på de som er nevnt på, i innskriften er nordiske navn. Og da betyr, det må, det, da kan man jo dra den konklusjonen, at enten så er det noen som har kommet fra Skandinavia til England, og finne ut at de skal lage denne innskriften. Altså at det er vikinger da, som har kommet og faktisk slått seg ned i England og bodd der. Og så kan det være, det kan være de første generasjonene, liksom. Det kan også være andre eller tredje generasjon vikinger som bor i England. Og det er navnet. De holder liksom på de nordiske navnene, selv om de har begynt kanskje å snakke det lokale språket. Ellers så kan det jo også hende at vikingnavnene var så kule at de hadde spredt seg rundt i Nord-England. Men det, vet, det kan man jo aldri finne liksom fullstendig helt sikkert svar på, men det er utrolig kult å få være, dra ut og se på ting, og dra på feltarbeid da, rett og slett og se hva folk har gjort og lagt igjen etter deg.